Du overtok bruket her da, og ble gårdbruker du også da? Ja. Det var i 60. 1960, ja. Ja. Men da begynte jeg liksom på Eisnes, på Eknes og Ja. Geo. Ja. Så der arbeidet jeg nå vel i 18-19 år. Ja. Da var det veldig greit med det at du... Og så drev jeg nå hver natt. Og hvis det, så hadde jeg en avtale med ham at hvis det var noe som passet slik at jeg måtte hjem til best eller noe. Så det var greit, da fikk jeg. Ja. Det var veldig greit. Ja. Hva slags budskap hadde det her når du vokste opp? Nei, det var kyr Ja. og litt ungbest, Ja. sauer og en gris. Ja. Ja. Hvor mange kyr hadde det da? Det var vel i 4 og Ja. en av, og så noen kviger på kviger og litt sånn småkalver. Ja. Det var noe sånn at det var nok ikke så mye du kunne. Ja. Derfor når jeg holdt på med utseende, da hadde jeg 5 melkekyr. Og da hadde vi nå utvidet litt på der og der, kan du si. Så da var mest av, da gikk jo jeg hjemme. Ja. Da med jeg holdt på med. Hadde mange sauer da? Nei, det var vel en 12-15 gjennom. Ja. Men så var det slutt. Jeg slutta da en stund med sauer. Jeg hadde ikke sauer en stund. Men så begynte jeg nå igjen litt. Men du vet, det var mer arbeid med det, at hvis du skulle under lemming og sånt, så var det mye sånn skuft. Så det var, jeg hadde ikke noe på det, synes jeg. Ja. Men når du var i skolealder, hadde du kyr og sauer da? Ja. Var det samme mengden? Ja, det var noenlunde det samme. Ja. Hadde det hest? Ja. Ja. Og høns? Hadde du høne også? Nei, de hadde noe visst under oppveksten kan han huske at de hadde litt grann, men ellers hadde de ikke. Fisket de hjemme her? Ja. Når du vokste opp, og fisket til seg selv? Ja. Gudmund fisket han? Ja, vi var nå... Jeg var nå ikke så gammel, jeg var nå med han mye. Ja. Og da på Resnes så ville han ville jo ha meg med. Men det var mest slik at det var noe... De syntes det var noe ikke skapelig. Men det var noe med han lenge. Ja. Og det var alltid da... Vi skulle alltid da når han barka gaden og bøttegaden at jeg var med og så han skulle nå lære meg. Ja.
Men jeg bøtte aldri noe galt. Ja. Men ellers så var jeg nå med han. Jeg var mye med han. Ja, hvordan gikk det for seg når han skulle ut og fiske? Rodde det da? Da rodde vi. Og Ja. det var rundt om meg. Ja. Men sånn som jeg og far, da var nå jeg ja, jeg var nå større. Jeg var nå ved Bjørnkjær Haukåsen. Da han var nå mye alene igjen og fiska. Men da var det da hadde vi strandvar Ja. sånn lite nå. Ja. Og imellom Slåtten og Håna, da var vi ute. Ja. Og her nede på Viken og kasta. Ja. Og ja, vi fikk både orje og vann og makrell. Ja. Vi var heldige. Ja. Ellers så var det mye dørging etter makrell Ja vel. og sild. Ja. Så da skulle du ha fisk om vinteren. Ja. Den strandvarpa, hvor stor var hun? Nei, hun var vel ja 25-30 meter. Mhm. De var ikke så store. Nei. Men i grunnen så skulle vi var nå som regel alene. Jeg var far, men det skulle vært 3 mann. Da var vi større. For da hadde du, når du setter fast bjørte, så måtte du sette fast. Mhm. Og så måtte du ha litt langt, slik at du kom ut litt. Mhm. Og mest mulig hvis du kastet i vik. Og da hadde du, hvis du hadde hatt en mann på det øret, så vet du så kunne du, da slapp så han med tauet slik at han stengte for fisken. Mhm. Men når du skulle sette ut hele tiden, så kunne han ha god anledning å gå utom på hi, Mhm. siden du var så langt ifra land. Ja. Så makrell, da var han var veldig var, Mhm. så han var ikke god å ta. Ja. Men ellers så var det, ja, vi fikk fint med fisk, mot i strømmen kastet vi. Ja vel. Du vet, det var ikke snakk om noe sånn, at det var forbudt, ja, og Nei. du fisker hva det var. Hva du vil. Men det var spesielle viker her på denne siden, så var... Ja, så det det var, og så inn i Mannsfjellet, Ja. der var mye, det var en god fiskeplass. Akkurat. Og i strømmen også. Mhm. Men da måtte du passe på strømmen, at han, eller så, kveldte han utenfor det hvis han Ja. kom opp på deg. Skulle det være i strømskiftet da, eller? Ja, måtte være det. Mhm. Og da måtte det liksom skje i en fart. Ja. Har du strandvarpa ennå? Nei. Den har vi ikke. Hvor djup var hun da? Nei, 4 fatner eller noe sånt. Mhm. Kan jeg tenke meg. Mhm. Det var hampen ut, eller? Ja. Mhm. Så vet du, det var veldig lett for å sette fast i båten. Mhm. Så det måtte være liksom en som fulgte med. Ja. At ikke, og da måtte han løse opp.
Eller så kunne du slite eller rive av. Ja. Mm.